De bygde opp en nasjon med det hele, med veier. Det er jo bedre infrastruktur og veiprogram der enn det er i Norge. Det er ikke mer enn 15 år eller noe sånt siden du ble banket opp for å gå på feil side av gata, vet du. Det glemmer jo folk. Jeg husker jeg møtte han som var sjef for sånn bistandsmottak i regjeringen i Pretoria. Så sa han, du Per, vi har 3-årig rullerende budsjett. Og der har vi vedtatt nøyaktig hva vi vil ha gjort, og hvor vi skal gjøre det, og hvilke som er viktig for oss. Følger du det, og går inn i det, så er du på rett spor. Hvis du begynner å finne på noe lurt som nordmenn tror de kan, så har du et problem. Og det var fantastisk, egentlig. Sør-Afrika tok vare på seg selv. Så det er et helt annet bistandsmiljø. Så når vi drar ned nå, så føler jeg at det er to ting som er viktige. Det er å snakke med lederne og høre hva de mente, og de som var der da, og gjerne de som er der nå. Og at de snakker om det samarbeidet og hvordan de opplevde det. På den ene siden, og på den andre snakke med vanlige folk som har skjedd på de årene. Like etter at de har gått av, så var det en engelsk journalistdame som spurte dem, hvordan klarer de her, Mandela, å sitte så mange år uten å være bitter? Sånn, bitter er så forbannet at alt bare sprekker. Men jeg hadde 27 år. Da tenker man at hvis det landet her skal ha en sjanse, så må vi bruke høyet og ikke sinne. Jeg husker jeg stod og ventet på han på en mottaget som hadde vært ute på Robben Island, og så stod jeg ved siden av en fyr som hadde vært politi i sin tid, som han hadde blitt venn med da. Kom han forbi så hilsen på han, og så sa han, hvor er kona di? Ja, hun står borti der, og hun var ikke med i mottagelsesrekka da, selvfølgelig. Og så avbrøt han alt, og så gikk han bort og hilsen på. Ja, og det var ikke sånn som han gjorde det for å komme i avisa, liksom, eller noe sånt. Det var Mandela. Kongen var på besøk i Sør-Afrika. Han var ute på Robben Island da, med dronningen og så videre. Og så gikk det inn, ble ledet inn av han som var sjef for Robben Island, inn i de to alene, inn i fengselscella til Mandela. Og så kom hun ut, han og dronningen, og da skulle hun se at de var... Det hadde vært tungt. Og så kom det en sånn... Og det var tjukt med journalister fra og TV og alt var der, vet du. Ikke bare norske, men sørafrikanske og alt mulig. Og så var det en sånn hoffreporter fra... Jeg tror det var Se og Hør, ja, et eller annet av sånn lignende. Som løp bort den da og sa, hva føler kongen nå? Og så sånn, og så sa han ikke noe, og så begynte han å gråte. Og det var det beste som har hendt Norge i Sør-Afrika. For hele, alle gikk på TV da, vet du. Og da endelig kommer det noen som... av de kongelige som skjønner hva det er, liksom.